Da begynner vi med paneldebatt. Jeg tenkte vi kunne gjøre det litt sånn at alle i panelet får mulighet til å kommentere litt bredt på temaer de synes var interessante, eller noe de opplevde som problematisk interessant, som de vil spinne litt videre på i forhold til de innleggene. Så tenkte jeg, Kristine, siden du nå har byttet hatt og sikkert brenner inne med mange innspill, så tenkte jeg kanskje du kunne få muligheten til å så begynne å si litt om hva du tenker om noen av disse temaene som de andre tok opp. Ja, takk. Hurra. Jeg tenkte veldig mye mens jeg satt der, så jeg vet ikke om jeg får med halvparten. Men det var noen ting jeg vet meg merke i da, som er sånn, at for eksempel dette med at skaperverksted ikke er et rom. Og så tenker jeg det helt viktig å si at det er det også. Altså sånn, fordi det har noe med, veldig mange av disse verkstedene oppstår jo faktisk fordi noen får et rom tilgjengelig. Altså, plutselig er det et møterom bortest i hjørnet som ingen bruker til noe, og så har du en lærer eller en entusiast som begynner å fylle det rommet med ting. Og har det som en litt sånn ikke-skolsk ramme i skolen. For det er noe med det å som Liv Rodren hadde på en slide og ikke hadde tid til å gå inn på, tror jeg, så er det dette med de ulike kulturene, sant? Møte mellom skaperkulturen som egentlig er kaosbasert. At du har et rom som gir noen rammer på den fysiske utformingen, men som ikke egentlig gir noen rammer på hva du skal gjøre der. Så du kan komme med liksom din egen idé og din egen nysgjerrighet og din egen kompetanse, og så møter du andre mennesker og utstyr du kanskje ikke har hjemme, som gjør at magien kan oppstå. Men skolen da skal forholde seg også til disse rammene, altså du har så mye tid tilgjengelighet, det må være ofte en lærer til stede, man må passe på utstyret og så videre, som gir en sånn, altså, og du var jo også inne på det, Anders, selv på slutten, at den der spillerommet der, hvis du har et makerspace, eller skapeverksted liksom ute som ikke har noe med skole å gjøre, så er det ofte veldig kaosbasert, og helt idédrevet. Og da kan det oppstå ting som man kanskje ikke får til i en skolesetting. Altså bare si at det er noen av de skaperverkstedene som lages i skolen, og det er kanskje det jeg synes er aller gøyest, det er at de legger opp til åpningstid utover skolen. Altså man kan komme der med sin egen prosjekt etter skoletid, og da lager du også en bro mellom det som skjer i skolen og det som skjer helt interessedrevet. Mens for mange skaperverksteder i skolen kanskje er lukka til at nå går vi dit i to skoletimer, og så går vi ut igjen når vi har gjort det vi skal gjøre. Sånn. Jeg hadde jo bare noen refleksjoner rundt det, men det dilemmaet som er mellom de to kulturene, da, de to måtene å jobbe på. Veldig bra innspill. Liv Oddrun, har du noen ja. Kommentarer til de andre, ja. Eller de andre ting? Jeg har kommentarer til det, for det er akkurat det dilemmaet som jeg står i skaperskolen. At du skal prøve å ta den skaperskulturen som er kaosbasert, og ta inn i skolen som har sine rammer, med læreplaner og kompetansemål og rom, altså fysiske rammer med rom og tidsrammer. Altså du har masse rammer i skolen. Så vi skal prøve å ta den litt kaosbaserte måten å jobbe på inn i skolens ramme, og da er det skaperkultur møter skolekultur, og da må alle gi og ta litt. Og når jeg sa at det ikke var et rom, så er det jo den sannhet med litt modifikasjon der, for det krever utstyr, definitivt. Når jeg jobbet med sånne type aktiviteter på lærerutdanningen, så brukte jeg fysikkrommet, og da ble det verksted i en uke. Og da var det ikke spesielt egnet til annen type undervisning der, den uka. Men når vi var ferdige med verkstedet, så rydda vi verkstedet bort, og så var det et vanlig undervisningsrom. Sånn at det går an å ta utstyret og ha det lagret et sted, og så lage et verksted på et rom. Men det er selvfølgelig, har en et rom som er tilgjengelig, så er det supert. Men har en det ikke, så finnes det muligheter. Men en må da lager rommet til et verksted for en periode. Det er veldig vanskelig å ta, nå er vi der i et tre kvarter, og så må vi rydde alt vekk. Det blir litt tungvint, kanskje. Men det finnes muligheter. Ja. Anders, jeg kunne tenke meg å utfordre deg litt på dette med forskningsperspektivet også. Du nevnte også det med det internasjonale. Kunne du bare si litt om hva på en måte trenden er i forhold til forskningsfeltet internasjonalt på skaperverksted og
Ikke nødvendigvis om skaperverkstedene gir bedre læring, men gir det annerledes læring, eller bedre læring også for den saks skyld, i forhold til gjerne tverrfaglighet og også generelt i fagene? Jeg tror jeg vil nevne to ting. En positiv og en litt kritisk ting. Det positive er at vi vet at elever er veldig kreative. Ofte blir ikke denne kreativiteten kanalisert i en god retning. Det fører til bråk i klasserommet, for eksempel. Skapverksted ved eksempler i forskningen har vist at det kan gjøre, så kanalisere kreativiteten til noe konstruktivt i klasserommet. Man snakker ofte om de guttene som sitter på siste rad, for eksempel, at de er bråkete. Vi har sett i alle fall det vi har forsket på, og det har også lest, at det er mulig å få dem til å gjøre interessante ting. Så det er det positive, og det negative er kanskje det som er knyttet til der Norge er i en særstilling. Vi er et rikt land, Norge, vi har mye penger, og vi kan gi mye penger til skolene, men ofte internasjonalt så er ikke det tilfellet. Så det er viktig å se på alternative tilnærminger til utstyr. Jeg tror det er viktig, og forskningen også har vist, at dette er såkalt interessedrevet læring, men elevene har så mange forskjellige interesser. Hvis de starter å møte skapverksted når de kommer på skolen, så vil noen helt sikkert falle fra. Ikke alle klarer også, så vi har jo forsket på evnerike barn, og de er flinke til å følge opp, men jeg tenker, når jeg har sett andre situasjoner, så er det ikke alle vi ikke klarer også å være med på dette løpet som skjer, og så gjøre disse tingene i løpet av 2 eller 4 timer. Rimeligere utstyr som man også har hjemme, det er, tror jeg er viktig, at man kan ha det samme utstyr hjemme, så man får mulighet til å forberede seg. Man ser gjennom denne YouTube-filmen, og forskning, mye internasjonal forskning, går nettopp på oss og ser på hvordan de bruker instruksjonsvideoer hjemme til å lage ting av billig materiale. Så det er jo, dette er ikke noe direkte negativt, det er jo faktisk positivt i den forstand at det er enda større muligheter for oss å lage oppgaver som ikke krever så stort mye utstyr. Så det er så, jeg har ikke gjort en stor review, men vi har gjort noe i vårt forskningsprosjekt. Kristina som sitter her har vært med å skrive en review av dette. Hun er også med i prosjektet. Vi kommer til å lage en review av tidligere forskning i dette nye prosjektet. Takk skal du ha, Anders. Ellen, jeg har lyst til å bare utfordre deg på en liten ting også. Du, her, dette feltet er preget av entusiasme, det er mange entusiaster. Men hva vil du si til de lærerne som kanskje er litt sånn på glid, de lurer litt på, jeg stivner litt i mine pedagogiske metoder, jeg har lyst til å prøve noe nytt. Hva vil du si til dem som har lyst til å prøve Makerspace som en type didaktisk strategi eller pedagogisk metode? Det er jo egentlig en rolle jeg har vært i 2 år akkurat det der. Det viktigste kanskje for å få med lærere og overbevise dem, det er eksempler på undervisningsopplegg, konkrete eksempler på bruk, der de ser at det er nyttig i faget i tillegg til å være kult. Altså det er skapende og det er kreativt og veldig mye sånt, men hvis læreren selv sliter litt med å se nytten i faget, da er det veldig vanskelig å få dem med. Så det er liksom hovedstrategien der. Og så tenker jeg også, nå har vi snakket om, er det et rom, er det ikke et rom? Og det er en del sånne spørsmål, men jeg tenker veldig ofte så er det ikke enten eller, det er både og. Altså det kan være begge deler. Det med at jeg fremhevde at det ikke var et rom, det er mest fordi at tidligere så har det vært veldig fokus på at det skal være et rom, eller det omtales som et rom, men det kan også være litt mer en metode. Det er veldig fint å ha et rom og ha fint utstyr, men en må ikke ha det for å jobbe på den måten. Så det er litt sånn, ja takk begge deler. Ja, litt vondre kommentar. Ja, det er bare litt basert på egen erfaring. Når jeg begynte å jobbe sånn, så var jeg en vanlig, tradisjonell lærer. Jeg synes det var skummelt. Og jeg hadde lite erfaring med denne verkstedsjef-rollen. Og første gang jeg gjorde det, så sprang jeg jo ut og kjøpte ting. For at jeg hadde ikke forberedt det godt nok. Jeg hadde ikke nok utstyr, så jeg brukte jo masse tid på å fly til Klas Olsson og kjøpe ting jeg hadde glemt å ordne og fikse. Og neste gang så gikk det mye bedre. For da hadde jeg gjort det før. Og det er en bøyg å tørre å bare sette i gang med ting du ikke kan supergodt selv, og bare la studentene i dette tilfellet bare lage. Men det var veldig nyttig, og det var veldig gøy. Du
Kristine? Jeg tenkte på litt av altså, dette med lærerrollen og den usikre. Altså, en av de tingene vi ser ofte i skaperverksteder ute i verden, det er jo at man, altså, det er sånn just-in-time learning da. Fordi du, når du skal få noe til å skje, du skal designe et eller annet for en 3D-modell, så er du plutselig nødt til å forstå noen ting om, om geometriske former og X, Y og Z-modellering. Og det er du interessert i hvis det er for å konstruere den dingsen som du synes at du trenger til prosjektet ditt. Og da går du og lærer deg det, enten på YouTube eller ved å gå og spørre noen, eller hvis det er en lærer i rommet, få hjelp til det. Og det tenker jeg, altså, nå med fagfornyelsen, der vi snakker om at fagene skal oppleves mer og mer relevant. Og dette med, det er jo det som gjør det relevant for eleven, er jo at jeg ser at jeg trenger å kunne dette for å oppnå noe som jeg har lyst til. Og der tenker jeg at skaperverkstedet har en veldig, veldig stort potensiale. Og det krever jo en endring av lærerrolle, for det betyr at du kan ikke levere den kunnskapen ut når du som lærer har lyst til å levere den, men den trengs når eleven etterspør den. To korte kommentarer fra Lodrens og Anders, og jeg har lyst til å gå litt over til et annet tema. Men en erfaring med den måten å jobbe på er at det er andre type elever som blomstrer i klasserommet. Altså det er andre type, både studenter som jeg selv har hatt, og når jeg har vært ute og observert i klasserommet, det er andre type elever som tar initiativ og som blomstrer. Og det synes jeg er et poeng i seg selv. Bare å følge opp det som Kristine sa om, som jeg kalte for nedenfra og opp pedagogikk, at det er situasjoner som elevene er i som skal trigge behovet for læring og en lærers inntreden i klasserommet, synes jeg. Og vi så flere eksempler på det, hvordan det fungerte i det klasserommet vi har studert. Men allikevel så kreves det i tillegg en introduksjon før man starter, så man får en introduksjon til tema, om det er elektromagnetisme eller hva man skal lære om, før man faktisk begynner å bygge disse bildene. Ja. Jeg har lyst til å gå litt over på, du kan få lov til å si noe, Ellen, men jeg vil bare bringe oss litt inn på et annet tema. Jeg tenkte på lærerutdanning. Den er også på en måte i endring. Hvordan kan lærerutdanningen forberedes på dette, eller hvordan kan dette integreres som en del av lærerutdanningen? Jeg var nylig på et forskeropphold i Kanada, og der var dette med making en del av lærerutdanning, så lærerstudentene skulle utvikle et maker-opplegg som en del av sin kompetanseutvikling. Ser du noen utfordring i forhold til lærerutdanning og utvikling, kompetanseutvikling blant lærere? Litt mer formalisert og ikke kun som en type entusiasme nedenfra, Ellen? Ja, det var et litt annet tema. Skal ikke skrive på meg å være lærerutdanner akkurat. Men jeg har vært med på noen samlinger hos UDIR om Future Classroom Labs, og der er det jo lærerutdanninger som samles. Og nå er det mange lærerutdanninger i Norge som har skapet verksteder og sånn teknologirom. Men stort sett så er det ikke en formalisert del av utdannelsen, men de som driver disse skaperverkstedene ønsker jo veldig det. Så du belyser jo noe som de er veldig klare over selv, men som ikke vet helt hvordan det faktisk skal gjøres. Ja. Er det noen av dere andre som har noen kommentarer for dette med lærerutdanning? Ja, Liv Oddrun? Jeg har jo jobbet i grunnskolelærerutdanningen i mange år, og jobber på OsloMet, og i OsloMet så er det jo et skaperverksted, men det er på faglærerutdanningen i kunst og håndverk, som er på et annet bygg og et annet sted, og som ikke med på grunnskolelærerutdanningen hadde noe særlig befatning med. Så jeg ser den utfordringen i lærerutdanningen at den er veldig autonom, det er veldig avhengig av den enkelte. Og på OsloMet så hadde vi jo vi hadde laget et verksted en uke, og fikk en tradisjon for det, for at vi var noen som var entusiastiske og ønsket å jobbe med det. Men jeg tror ikke det er veldig, jeg tror ikke at det er representativt for lærerutdanningen rundt omkring i landet. Så jeg ser på den autonomien er både positivt, men i dette tilfellet kanskje litt utfordrende å få noen sånne ildsjel som kan være med å få det som en del av lærerutdanningen rundt omkring. Ja. Anders? Jeg kan prøve å svare på dette. Dette er ikke mitt område, men
jeg har noen synspunkter. Det er slik at i de nordiske landene så er vi litt unike i forhold til hvordan programmering skal inn i skolen. Det skal ikke være et eget fag, det skal være del av et annet fag. Det er fire fag som er nevnt. Matematikk, naturfag, kunst og håndverk og musikk. Det gir noen utfordringer til blant annet lærerutdanning. Men jeg tror kanskje i forhold til skapverksted at det er programmering som må inn som et eget fag i lærerutdanningen. Og at skapverksted kan knyttes til det, altså som metode for å lære programmering. Og det begynner jo å komme, programmering begynner å komme inn i lærerutdanninger. Ja. Og ja, så det er slik jeg tenker sånn høyt. Tenkte vi kunne ta et siste tema før vi åpner opp for spørsmål fra salen. Lærerrollen, det handler litt om lærerrollen, det er både relevant i forhold til lærerens praksis og også for så vidt forskning, og i vårt perspektiv så er dette med lærerstøtte, hvordan læreren fasiliterer elevenes læring, et viktig forskningsområde, et viktig praktisk område også i forhold til å støtte elevene deres læringsarbeid. Og skapeverksteder skaper jo noen utfordringer i forhold til dette. Det er mer åpent, det er mer elever jobber i ulikt tempo. Så er det noen utfordringer i forhold til lærerens fasilitering eller støtte. Scaffolding, som vi liker å kalle det innenfor pedagogikkfaget. Hvordan dette kan gjøres i en mer åpen, undersøkelsesbasert pedagogisk setting. Anders? Jeg liker det begrepet scaffolding. Det er et litt teoretisk ladet begrep, tilbake fra Vygotsky og Brunner og så videre. Jeg tenker at det er veldig sentralt, og at det bør settes i sammenheng med en såkalt omvendt klasse, eller flipped classroom-modell, slik at elevene på forhånd kan forberede seg godt nok hjemme, slik at de vet litt hva som skal gjøres i timen. For eksempel at de har... Slik at man ikke starter fra scratch i klasserommet, for det blir for krevende for lærer. For det for stor forskjell mellom elever. Og hvis den forskjellen vedvarer, altså fra timen starter, så vil det bli veldig tungt. Da må det være to lærere i et klasserom, tror jeg, for å få det til. Ja. Noen av dere andre som er, ja, Kristine? Ja, altså jeg tenker jo, dette er jo ikke noe nytt for skolen, fordi at vi har jo det i alle fag at elever går i ulik tempo. Og på en måte kommer kortere og lengre, og for eksempel kunst og håndverk, verkstedsjobbing der, er jo akkurat det samme, ikke sant? Man kan ha en intensjon om at alle skal brodere så og så mange sting eller et eller annet, men man vil havne forskjellige steder. Så jeg tenker også litt på, altså vi har hatt noe av det samme i programmering da, som vi har hatt som valgfag, ikke sant? Det har jo utfordret lærerrollen. Fordi lærerne har ikke nødvendigvis hatt den kompetansen med seg inn fra, altså de har ikke kunnet det fra før, og så skal de plutselig undervise elever i programmering, og da elever som ofte kan mer, sant? Som vil være tilfelle i et skaperverksted også, og kanskje en selvtillit og ønske om å prøve ut mer. Og da er det jo, det handler om sånn, du må vite hva er det læreren må kunne, ikke sant? For å få med alle, og så heller være en støttende ressurs for de elevene som vil utforske noe annet, og sånn, ok, men da kan du undersøke det, kan du gå ut på YouTube da, og se om du kan finne en oppskrift, og la eleven utforske litt på egen hånd, og så heller komme tilbake og si, ok, hvor er du nå, hva vil du gjøre med prosjektet ditt, og så guide eleven sånn at, så at det ikke blir helt, sånn, helt fri utfoldelse, og at man ender opp med å lage noe som ikke svarer på det man ønsket at eleven skulle få med seg ut, men likevel... Det jeg tenker et skapeverksted legger til rett for, er jo nettopp det at man kan ha egne prosjekter der man på veien lærer seg de samme ferdighetene og kunnskapene, men at resultatet er helt ulikt, litt sånn som Liv Ådren også sa i sin innledning. Så det må være litt, jeg tror det handler litt om en sånn selvtillit som veileder, egentlig, for læreren. Liv Ådren, så Ellen, så åpner jeg for spørsmål. Ja, i det planleggingsverktøyet som jeg nevnte så vidt, så opererer vi med røde, gule og grønne aktiviteter. Og de røde er helt lærerstyrt, og det må du ha av og til. Altså av og til skal de gis noe beskjed, av og til er det noe faglig påfyll, av og til er det noe som er helt lærerstyrt. De grønne, da er det full elevfrihet, innenfor skolens rammer selvfølgelig, men altså da er det en veldig åpne oppgave. De gule, det er med scaffolding, altså styrte designprosesser, der du er kreativ, men innenfor rammer. Og vi prøver i våre undervisningsopplegg å legge til rette for at det blir litt av hvert, men mest mulig gult. Og da tester vi jo ut en del grep
som lærere kan gjøre nettopp for den scaffoldingen, og vi prøver å legge til rette for det. Så det blir veldig spennende når vi får testet ut og får litt tilbakemelding fra lærere om hvordan dette fungerer. Bare et lite oppfølgingsspørsmål i forhold til akkurat det. Hvordan tenker du i forhold til dette med scaffolding, så kan det være en utfordring å få elevene til å se begrepene, eller se vitenskapen når de jobber veldig praktisk. Finns det noen strategier lærere kan bruke for å gjøre elevene oppmerksom på de vitenskapelige prosessene, vitenskapelige begrepene som er synlige når du skal jobbe med den type aktiviteter? Nettopp for å fasilitere dybdelæring av mer begreper, da. Min erfaring ifra å ha jobbet med teknologi og design i en del år, er at det er veldig vanskelig å ha fokus på disse begrepene mens du er i skapeprosessen. Så det er avhengig av at du tar den erfaringen med deg til du skal jobbe mer med begrepene. For dette, sånn at skapeprosessen blir en av mange veier inn til et begrep, og det er jo det dybdelæring handler om, å finne mange veier inn, så at du ser mange, altså ser et begrep i veldig mange ulike settinger. Du får litt det som Anders nevnte med debrief. Men Ellen først, og så Anders til slutt. Yes, snakke litt om altså den lærerrollen med scaffolding og sånn. Altså jeg tenker det at læreren egentlig har to forskjellige roller, for en holder jo ikke på med skaperverksted absolutt hele veien. En har jo en del ting innimellom, der en kanskje gir bakgrunnsstoff og setter elevene inn i teori og tar opp nettopp sånne begreper, enten da eller både før en har et opplegg, etter en har et opplegg, og hele veien imens, men ikke akkurat mens en har det skaperverksted-opplegget. For det er jo også det elevene skal kunne være kreative i den type opplegg, men da trenger de å ha noe kunnskap og kompetanse først. Det er veldig vanskelig å være kreativ uten å ha noen ting å være kreativ med. En trenger å ha et visst bakgrunnsstoff, rett og slett. Så det er den litt mer klassiske lærerrollen, men så har vi jo det at det er en ny type, litt ny type lærerrolle, i hvert fall for altså realister er ikke så vant med den kunst- og håndverkstype tenkingen. Den er veldig kul, men det krever litt ekstra. Det er en litt sånn ubehagelig magefølelse å stå der og vite at dette kan jeg ikke helt. Men det at min erfaring der er med å være åpen for eleverne og si det at dette er første gang jeg gjør, jeg kan ikke alt. Spør meg hvis du lurer, det er ikke sikkert jeg kan svare, kanskje kan jeg svare. Hvis jeg ikke vet svaret, så kan vi prøve å finne det ut i lag. Og da hjelper eleven med å gi eleven strategier for hvordan du kan finne ut av ting, så modellerer det rett og slett. Og i tillegg, en siste erfaring jeg har med å jobbe på den måten, det er det at når elevene sitter sammen og jobber med å lage ting og å programmere, så er det en del sånne praktiske vurderinger som elevene tar, og når de faktisk gjør det praktiske, det klarer de å gjøre en del av ganske selvdrevet, som gjør det at læreren kan hjelpe de som trenger hjelp greit fordelt i klasserommet. Så akkurat det at de lager noe fysisk, det hjelper litt på den lærerrollen i tillegg. Anders, du får siste. Ja, takk. Det er et veldig viktig poeng, dette med begreper. Og lærerne vi har observert var veldig observante på det. Men elevene er ikke det selv, og de opererer på forskjellige tempo. Så når vi observerte rundt 4, 5, 6 grupper som løste oppgaver i et skapverksted med to lærere, så av og til så rakk elevene opp hånden, og de fikk hjelp. Av og til rakk de ikke opp hånden, men læreren gikk rundt og så at nå strevde de med det begrepet der. Det hadde blitt introdusert innledningsvis, men de klarte ikke å se anvendelse av den. Når læreren var til stede, så skjønte de det. Men i flere tilfeller, kanskje 40-50% av gangene, så var ikke læreren til stede når de trengte det. Så det er et dilemma, fordi at det er så mange elever som strevende, men vi som var observatører, vi så i det. Men det er helt tydelig at begreper florerer, og at lærerne er helt oppgående på det og ser det med en gang, men de er rett og slett ikke alltid til stede når de trenger det, når elevene trenger den tilbakemeldingen for at de skal lære det optimalt. Supert, tusen takk. Da er det mulig for andre å stille spørsmål de sitter inne med eller lurer på. Er det noen spørsmål fra salen? Ja. Vi må ha mikrofonen. Mange av de eksemplene dere kom med var jo preget av at man har en oppskrift man jobber etter. Men hvordan kan man da fremme kreativiteten? Noen som føler seg kreativ? Ja, Kristine? Det var et godt spørsmål. For... Ja, det er et veldig godt spørsmål. Og det, da er vi litt på den der utfordringen mellom det skolske og det helt sånn makerspace.
tankegangen der alt fritt. Men det tenker jeg at her er jo nøkkelordet åpne oppgaver. Man har jo, du har alltid en intensjon om hva eleven skal lære i løpet av noen økter, og så er det hvordan man legger opp det. Altså for eksempel så er det et opplegg som brukes mye i skolen nå, som vi kjører, som vi kaller da ubrukelige roboter. Det er oppgaven egentlig å gå gjennom en designprosess, der vi sier lag en automatisert løsning på et dustete problem du har. Og vi sier ikke hva problemet er som skal løses, men her er materialene. Du skal lage en løsning som er automatisert og programmert. Det får du elever gjennom på 3 timer, der de lager en robot i papp, som pusser briller eller løfter burgeren for deg mens du gamer, eller hva som helst. Så da har vi ikke sagt noe om hva resultatet er, vi har sagt finn på et problem som du skal løse ved hjelp av automatisering, så det finnes noen rammer, og det finnes noen ressurser. Og så blir resultatene helt ulike. Og mange elever synes at det er helt topp, og noen elever får litt sånn deer in headlights, fordi at det er for åpent. Så da må man gå inn i en sånn dialog og si, jo, men er det noe du tenker du irriterer deg over, eller er det noe du skulle ønske at en robot kunne løse? Altså, der må man hjelpe de å bli kreative, mens noen tar den ballen og løper av gårde og synes at det er tipptopp. Og du vil ha begge elevtyper i et rom. Men imellom der så kan du si, da kan vi si at ja, men da må du lære om elektriske kretser, pluss og minus, automatisering, robotisering, programmering og så videre, og konstruksjon av denne oppfinnelsen din. Så der er det mye, kan man egentlig bare bestemme seg for hvor man vil hen. Så det er et sånt type eksempel på åpne oppgaver. Anders? Igjen, godt spørsmål. Jeg ser ikke oppskrifter som uforenlig med kreativitet. Det kommer an på hvordan oppskriften er formulert. Tenk deg små barn. Vi kjøper Lego-esker til dem. Inni disse eskene så er det bruksanvisninger, ikke sant? Men det er ikke noe, vi har aldri tenkt på det som noe hindring for barnas kreativitet. Vi vet at mange, jeg vet ikke om dere har barn i 10-14 års alderen som spiller Minecraft. Det de ofte gjør er å se på YouTube-filmer av andre Minecraft-spillere som har gode tips, ideer, og det er ikke ødeleggende for kreativiteten. Så oppskrifter er forenet med kreativitet, men det kommer an på hvordan det er utformet. Tenk på det også. Bake kaker til jul, for eksempel. Se på bestemors gamle oppskrifter, for eksempel, og hvordan man kan operere innenfor den rammen på en ene måte, være historisk relevant, og likevel kan man bruke dagens materialer til å lage noe nytt, for eksempel, for å ta det et litt eksempel som er frist i minne for meg. Ja. En kort innspill før vi åpner opp for et par spørsmål til. Ja, jeg er helt enig, tenker bare det at selv om du gir en litt sånn prosessoppskrift, så er det prosessen der er litt oppskrift på. Litt som forslag til framgangsmåte. Det trenger ikke å være satt i stein det heller, at den kan være relativt åpen, men at det er nok støtte for de elevene som trenger det. Men en har ikke ferdig definert at akkurat sånn skal produkt være du skal lage. Om du skal lage en solfanger, da, så er det helt åpent hvordan den er. Elevene får gjøre sine feil med å bygge en helt tullete. Men det kan være en fordel å gå gjennom sånn type prosess. Så at det er prosessen som er mer styrt, heller enn sluttproduktet. Da har vi muligheter for flere spørsmål. Jeg har mikrofon, så da tar vi derfor. Nei, men det er en frihet. Takk for fine innledninger. Dere snakker, det er mye realfag fokus i dette her. Og jeg lurer på om dere kunne si noe mer om potensialet for tverrfaglig samarbeid med fag som norsk, historie, religion og så videre. Erfaringer, muligheter, begrensninger? Vi tar et spørsmål til, så kan vi ta en oppsummering etterpå. Så at vi også får litt stemme fra salen. Ja, det skjer jo fryktelig mye spennende rundt i Norge. Og da jeg kom inn på dette feltet, så er det første man gjør er å se etter arenaer hvor man kan få tips. Og de er litt sånn fraværende. Det er litt vanskelig å oppdage. Det beste jeg har funnet til nå er Facebook-grupper. Mikrobit Norge, skapeverksted i skolen. Men det på en måte krever jo at man er en del av et nettverk man kanskje ellers er skeptisk til. Har det vært noe snakk på en måte UDIR nasjonalt nivå om en nasjonal delingsarena, som jo nå er noe av det vanskeligste å skape i skolen, gode delingsarenaer. Det er mange som har prøvd på å feile på før, men er det noe dere snakker om? Ok, først tverrfaglighet. Utover stemfagene, norsk, andre samfunnsfag. Noen kommentarer på den?
Ja, Ivodun først, og så Kristine. Nei, altså, vi prøver jo å gjøre oppleggene våre så tverrfaglige som mulig. Altså, det er mye kunst og håndverk, det er musikk. Det er kanskje ikke direkte norsk, annet enn at det er altså, lesing, det gjør du jo overalt. Men vi har for eksempel noe som vi kaller kreativt klimaverksted, som er innom om klimaproblematikk, samfunnsfag, etiske problemstillinger. Og sånn at vi prøver å gjøre oppleggene våre så tverrfaglige som mulig. Sånn at vi har ikke i utgangspunktet et matematikk-naturfag-fokus. Det er ikke primært, det er primært et skapefokus, og så trekker inn fag som er relevant. Kristine, kan du også respondere på nasjonal arena? Ja, jeg kan begynne med det. Jeg kan begynne med den egentlig. Det er ikke det jeg vet om. Og igjen så er det jo ikke sånn at direktoratet sier noe om skaperverksted, ja eller nei, i skolen. Altså, så delingsarena er jo mer at man har diskusjonsarenaer og møteplasser i forbindelse med fagfornyelsen. Men skaperverksted er jo ikke noe vi som direktorat tar stilling til. Vi er jo her fordi vi snakker om at det er en måte å møte en del av de tingene som er i fagfornyelsen på. Og der er jo tverrfaglighet super essensielt, og det å liksom nå dybdelæring og se ting på tvers. Det er morsomt at du sier dette med realfagsfokus, fordi at jeg har ikke realfag. Jeg driver med programmering da, og er utdannet i IT, men jeg har ikke realfag fra videregående. Min inngang inn i det er en motivasjon for å lage ting, fysiske objekter. Altså, jeg begynte å synes programmering var gøy først når jeg begynte å programmere lys og sensorer i klær. Det viste seg at jeg heller ikke kunne sy, for jeg har ikke noen kunst- og håndverksbakgrunn heller. Så jeg måtte lære meg begge de to tingene samtidig. Men det var en sånn genuin interesse-drevet ting. Ja, nå forstår jeg endelig elektriske kretser after all these years. Men for meg så var inngangen en motivasjon på å lage liksom, en kjole som lyste på julebordet. Så det er... og så tenker jeg jo at du kan jo putte bortimot alle... altså hver gang vi snakker om teknologi, så har du... etikk, for eksempel. Fordi at hver gang vi ber teknologien løse noe for oss, så har du noen etiske dilemmaer og diskusjoner, og så videre. Samfunnsfagen, hvor går vi hen som samfunn, hva skjer med digitaliseringen, og så videre. Vi kan snakke lenge om det, men jeg skal ikke gjøre det nå. Men, vi håper en liten replikk, og så Anders setter på. Ja, det er bare en oppgave i norsk som jeg driver på med når jeg holder på å utvikle ting innenfor programmering. Det er ikke skaperverksted, men det er programmering. Og da er det å programmere et program som analyserer en tekst, og ser på hun, når opptrer hun og han ordet i en tekst, og hvilke ord kommer etterpå. Og prøver å lage en sånn kjønnsanalyse av en tekst, og lage et program som kan gjøre det. Så det er en programmeringsoppgave i norsk. Anders? Jeg vil svare litt bredere på det spørsmålet om tverrfaglighet. For vi har utviklet en modell i et annet prosjekt vi har, der Minecraft har vært fokus, der tematikken er samfunnsfag. Og jeg tror at samfunnsfag kan integreres med naturfag for skapverksted også. Hvis man tenker på at man skal rekonstruere et eller annet, for eksempel en historisk hendelse, eller man skal rekonstruere et plott i en novelle man har lest. Man skal skape den for seg selv, det huset man har lest om i den novellen. Man bygger det. Og så rollespiller man hendelser inni dette her. Vi har gjort dette her i Minecraft, da vi lager bygg i Minecraft-elever, der de rollespiller historiske hendelser. Og så gjør de videoopptak, viser det for klassen, så diskuteres det i plenum, inklusive med lærere. Så det er en måte å få inn norskfaget og historiefaget, tror jeg. Mm. Ellen, til slutt. Yes, nå er jo jeg opprinnelig fysiker, det er derfor ting blir litt realfaglige fra meg. Men jeg tenker at for eksempel innenfor historie, så kan en lage veldig kule tidslinjer, altså fysiske tidslinjer. Og det kan en jo da velge hva slags tidsperiode eller ut fra kompetansemålene og sånne ting. Geografi, hvis en har da en 3D-printer for eksempel, eller helt andre materialer, så kan en lage forskjellige typer landskap, udaler og vedaler og en del sånne ting som jeg ikke kan så mye om, men som er relevante. Samfunnsfag, så går det an å koble på en del sånn, altså
demokratipåvirkning. En kan lage demonstrasjonsplakater med og uten teknologi, og så blir det en del kulere når du kan legge til litt blinkende LED-lys eller en eller annen servomotor som får en vindmølle til å faktisk snurre rundt på den plakaten. Sånn at det er fullt mulig å gjøre i andre fag enn realfag også. Ja. Tar oss tid til et kort spørsmål til, hvis noen har eller en kommentar. Nei, da vil jeg bare takke dere i panelet, takke alle som kom, og også takke alle som fulgte oss på strømming, er det det heter på norsk. Takk skal dere ha, og ha en fortsatt god dag videre, og en god helg. Tusen. Og på vegne av FIX så vil jeg si tusen takk til dere. Dette var en utrolig spennende samtale. Jeg går herfra veldig entusiastisk og fylt, og jeg synes dette et eksempel på hva som skjer når forskere og mange andre aktører rundt skolen møtes, for da blir samtalene langt mer spennende enn det blir om vi bare er noen av oss. Så tusen takk, og denne samtalen er i hvert fall ikke over, det er helt opplagt, for her er det så mye annet å bygge videre på og den snakke om. Vel hjem, og ønsker alle en god arbeidsdag.